Ja, det er å lette løtene at i Herrens hender. Fæger, vi takker deg for den store fremmedkjøret vi har. Jeg kunne åpne tøtt dørebare år. Vi ber til om at vi vil sikne hese løtene, og at vi vil hjelpe oss, Herre, at njøte og glede oss i tøynen dørebare år. Det er sånne store sannløkene som tog åpenbære fire oss ved andre tøynen. Lætt seg kunne ønstekkene i tøyner hender og takka til her i Jesu navn. Amen. Ja, nå vi har hukt på her første talvene, så halde jeg ferdig at gjøre syndemarbors ur rettforskjøringene er vi ferdig, hvor er jo kommet til hinner talvene her. Rettforskjøring, hva er det her for nækka? Sjalt året rettforskjøring er et år som hever vi rettargang å gjøre. Ein kan være dømtur sekur, eller å være dømtur osekur, eller frukjentur, frudømtur. Så dette er et rettarlitt år som hever vi døms og rettsekker å gjøre. Og det sier dere på en av veien at vi hever vi den store dømeren å gjøre, den livende god som vi som mennesker hever synd i møte, og vi stande ødel og i rettarhøl i hans herre, og vi er ødel sek, vi er ødel funnen sek, og dømfelt, vi er ødel deia dømt i verleikan. Det er bare Guds store nøye at vi er av løyve, og at vi kunne dreie andan. Men så er det at frelseren, han kommer inn i myndene, som vi skal komme inn på 17. Så det også om det søvelige bakgrunnene for disse lærerne vi var kjent rettforskjøring. Så var det således, at hun er steg og i Bibelen ødel hese årene lykke fra tog at Paulus skriver i Rombrev i Galaterbrevet, her han særlig vittjer den store sannløyken vi var kjent rettforskjøring. Men så hendte det som tøyen Jack, som ølderne fører, at hesen sannløyke om rettforskjøring av nøy og vi trygg kammeis borster og var pura glemter. Samme vi nekvann øren læren og i Guds år. Og i tog myrsk og mye øldene og i tog katolsk og tøyene hver det ikke var løft til at de vanlige menneskene lese Bibelene og tog at Bibelen skulle bare skiljast og utleggjast av øynhatt såleis som kyrkjan lærte. Men så var det at trobåden byrjaje. Vi har ødel hørt om Martin Luther og ærer som fink og fæter og i hesson store sannløygene om rettforskjøring og rettforskjøring vi trygg. Martin Luther han røynte alt hva han gjør kunde for å gjøre seg sjølvan rettvisan og skikka han i for gode. Han får ytla vi lik ham så innom puntet det. Så som det var gjørst ha. Og i tar man katolsk og London nekva sen enn han det og i det. Det var røynt at rettvisgjøre seg selv i for gode. Og dette er det som Paulus skriver så nekva om og eisene i samband med jødene til rønt å få i lese en ekne rettvise. Og til kjent du ikke rettvise Guds henne som er av nøye og vi trygg for øynene. Og slæ året, løsene året i trobådene var solo scriptura, solo fido og solo gratia. Det er merker skriften øyne, tryggvøyna og nøye
øyne. Hatt det godt å hava for eia. Vi øren åren at ta verda at hesen sannløyden rattforskjøringene vi trygg på øyne kom fram og kom og skøyn kunne vi sige som solen som kom undan kave iver alt Europa og iver allan heimen søttene som hesen nutje til gamle bådskapen rattforskjøring vi trygg på øyne det er setter fram og prætikaver rundt om i heimen og til øysene tante i det. Hva rattforskjøring? Ja, som jeg sier, rattforskjøring et juridisk år, et rattarligt år, og minner okken av løgskipan. Videre ødt, som jeg sier, stemt for Guds domstol, rattarhøl i hansara, og god hin rattvise dømaren, ødel hava synda, og ødel fattast dårgods, videre ødel deia seg. Og til særlig, som vi også nevnte i Rombraunen og Galaterbraunen, at Paulus skriver hendan grunnleggjande sannløyga. Og ta det at Jesus Kristus, så å si, kommer inn i rattarhølet, og han gjør satt i middelen dømaren og syndaren, og fer fri og i le. Og som det stender at hin rattvise dømaren, han kan møta hin og seka syndaren og gjøre satt og gjøre fri i middelen god og han. Og i kraft av tog verset som Herren Jesus gjør det av Golgata. Hvordan rattvist gjør god? Det stender som vi løser i Rombraunen tror jeg begynner vi at det vi enderløsningene at det mulig. Vi blå Kristus Kom til god begge være rattviser og rattvist gjør at han og jeg trygg var Jesus. Han som ser seg selv fortapt han og teker vi Guds tilbøye om fri, om sottargjer, han kan være frikjenter og rattvistgjørter. Synd og dømer hans vil lagter iver av Kristus, og han vil lustur frugjør av vera, og fullkomlige rønnsauer for akære og skyldsvinna. Tog deg Kristus gjerst deg hansara, og opprøsten Kristus opprøsten hansara. Han som kjente ikke synd, gjørte han, altså Herren Jesus, til synd, eller syndoffer, for okkon, for at vi i hånden skulle være rattvis gods. Vi øren åren bøyder Kristus støvu vi okkon, som tryggva. Ødel synd og ørattvis okkara vil løgt ivra han. Og ødel rattvise og atler høylaløyge hansara vil være løgt ivra okkon og given okkon fyrir ønske av nøy. Synd tøyn vil hånden tilrokna og rattvise hansara vil ter og mer tilrokna. Han let seg i syndabuna okkara og leter okkon i rattvise buna søyn. Så som bøttene pleier syndja, leten i buna frelsunar og sveipa i rattvise. Sveipa i Jesu Kristi døyrabæra blåve som mer rønnsæge. Etnruigur jeg, tog feiren han elskar meg, og gav meg alt ved Jesus. Ta han nu med ser, han ser meg ikke som jeg vær, men han ser Jesus. Elta hatta, einfalda badnakåre, hever så stauran djupan sannleik og især, nettopp dette, hvordan det mulig til gode, rattvist gjør okkon seko syndarar. Og til nekker sanger som jeg ikke skal
komme inn her som taler om det samme. Og her er det som Salmer 45 øysene taler om, legger det da, at nøye og sannløyge skulle møtast. Nøye og sannløyge møtast. Rattfer og frier kyssast. Det var det som hendte av Golgata. Og dette hender hver for en sal løyde seg iver av Kristus. Og som et urslit av tog ver en rattvurskjørter og kladder og i rattvurskjørbuna hansara. Nu ser god hin heilige rattvurskjørdømaren, ikke syndaren som han var framan undan, men nu ser han okkon og i jøknon Jesus Kristus, røyn, skuldarfrøy og rattvurs, som vi ångant hadde haft synda, så ser han okkon nu. Det ofattelig og størst. Og et vers som mer damer ser vel i Salme 103 sier hendan sannleikan og øsne. Vi kjenner til verset av Iva. Til leva såleis. Han gjør ikke vi okkon, tutsjenda verset Salme 103. Han gjør ikke vi okkon etter synden okkara og løner okkon ikke etter miskjøren okkara. Men vi kunne ikke til fullna skilja dette verset utan vi seta Jesus Kristus inn her. Han gjør ikke vi okkon etter synden okkara. Han gjør det vi han etter synden okkara. Og han lønner okkon ikke etter miskjøren okkara. Han lønte honom for miskjøren okkara. Tog kunne vi gledes til Jesus. Han gjør ikke vi okkon etter synden okkara og lønner ikke okkon etter miskjøren okkara. Nå, hvordan eller vi kvarjon rattvurs gjør god og en syndara? For det første, så det, la meg si, at det god som rattvurs gjør. Det stender i Rombraun 8:33, god han og i rattvurskjer. Her det ikke nekka menneske, her det ikke nekka angel eller iver angel, her det god sjálfur som rattvurskjer. Vi vil være rattvurskjørt vi navnet eller ui myndelaika Herrans. Det stender vidt for rattvurskjørt vi navnet Herrans Jesus her i 4 Korinthbrevet 6:11. Det det neste punktet. At være døpter i navnet Jesus her å være døpter og i myndelige hans her. Tog vi høyre honom til. Så det er det vidt for en rattvurskjørt og i kraft av Jesus Kristus, det som han og i kraft av tog som han har gjort. Det tredje, vi vil være rattvurskjørt vi anda Guds okkara. Det stender i 4 Korinthbrevet 6:11. Han, altså heila i anden, han som vi og i rattvurskjøringar versen og leisene. Han sier, men tid heva lætet til kontvåa, sier han vid til tryggvande i Korint. Tid heva lætet til kontvåa. Tid våren halka. Tid våren rattvurskjørt. Vi navnet Herrans Jesus her, og anda Guds okkara. Så statt kunne si at alle goddømmeren, alle trojhøynden vi og i rattvurskjøringene. Begge færen som rattvurskjør god, og Herren Jesus og eisene høyla i anden. Det fjerde punktet vi være rattvurskjørt vi blå Kristus her. Det var prøyseren for rattvurskjøringene. Rombrev 5, 8-9 sier, Kristus døye fyri okkon, med vi enn våre syndarar. Men gammøyre skulle vi ta i vid, nå rattvurskjørt vi blå i hans herra, vi honom vera frelst fra røyene. Nummer 5. Vi vera rattvurskjørt vi opprøysen Jesus Kristus her. Begge vi blå i hans herra og vi opprøysen hans herra.
Hon prekve eller virkjenningen og trygden for rettvisgjeringen. Rombrev 4:25 sier det. Han som given vær for misbrot okkara og røster opp okkon til rettvisgjering. Det er sagt da, vi vil være rettvisgjørt av nøye, ikke av lovverskon, som vi langt har vært inne på, og de vil være rettvisgjørt, Rombrev 3:24, fyrir ikke av nøye hansara, vi endurløsningene som i Kristi Jesus. Og Galaterbrev 2 sier òsne, jeg setter ikke nøye Guds urgilde, tog fast rettvise vi lov, eller vi gjerningen, verskon, så jo Kristus deier til anses. Og til søgneste, vi vil være rettvisgjørt av trygg. Rombrev 5:8. Rettvisgjørt av trygg, her vi tog nå fri vi god, vi Herre okkara Jesus Kristi. Og Galaterbrev 3:11 sier, og at ånden vil rettvisgjørt for god vi lov, la vi verskon, skyldet, tog hin rettvise skal liva av trygg. Paulus setter fram 3 spurningar og i Rombrevnen 8. kapitlet. Ser avhøverda spurningar. Han sier, vi okkon som våren rettvisgjørd, fria fra dømenen, og lust at være fri og rettvis. Han spyr i Rombrevnen 8 og vers 33. Hvor skal bæra klævo mot hinnom utvalgte gods? Ongen kan bæra klævo, eller akæra, eller bæra klævo mot hinnom rettvisgjørda. Hvorst Satan, som vil kalla for klære brørarna, og jeg heldur mennesker, og heldur ikke vit sjálv. Av frumvalen vil dette verset sagt såleis bokstavelig. Hvor skal bæra klævo mot hinnom utvalgte gods? Skal god gjøre det? Og sverre, til en sjálfsværande spurningur. Nei, sjálfand. For god ikke bæra klævo imot tøymon som han sjálfur hefur rettvisgjørst. Ta neste spurningen som Paulus spyr her i Rombrevnen 8 hvor han vi fordømer? Heldur ikke kan nekar fordøma tan rettvisgjørda. Først Satan, mennesker, edla okkar egna hjärsta. Rombrev 8:8 sier, så nu ingen fordøming for de som i Kristi Jesus Og Johannes sier i 1. brev så i 3. kapitlet, så hjärsta okkara fordømer okkon, god større enn hjärsta okkara og veit alt. Tid elskavo fordømer hjärsta okkara okkon ikkje, og det gjør det heller ikke tøy og vi suttje okkon og i tøy støv og posisjon som vi i. Så har vi drve for god. Så atter her spurningen sjálfsværande som det var sett fram av frumvalen. Hvor han og i fordømer? Skal Kristus, Jesus, gjøre det? Han som deier ja, det som møyre som risen opp og sitter ved høyre hånd Guds, og som eisne byer for okkon, skal han fordøme okkon? Sverre i sjålande, nei, det kan han ikke. Og den søgneste spurningen Paulus spyr her og i Rombrevnen 8:35, hvor skal skilje okkon? Og heller ikke kan neka skilje at han rettvisgjørda fra Kristus. Hvor skal skilje okkon fra kærlega Kristus her? Skal trångt, engest, ætsøkn, hungur, nætjenløyge, vandi etla svør? Sverre avgjørst, nei. Og i ötlun hesum meir enn sikra vi hånden i elskar okkon. Tøy viser ui at hverstje deie
etla loiv, kvørstje anglar, etla herradøme, kvørstje det som nu etla det som koma skal, etla makter, kvørstje hitt høa, hitt djupa, etla neka anna og skapt skal få skilt okkon fra kærlega Guds og i Kristi Jesus i Herre okkar. Han råknar opp alt og i middelen himmel og gjør, og til ønske som kan skilje okkon. Vi gjør en åren, ønsken og akkæra, ønsken fordøming og ønsken skilnavr. Det hatt er veldig. Nå avløyingen la avvokstren av rattforskjøringene at hin rattforskjøring hever fri vi god. Vi lau i strøye vi god. Vi var krutje vi god vi gjør en åren. Men rattforskjørt av trygg hever vi tog nå fri vi god. Og til en større måneder i midten hever fri vi god og hever Guds fri. Det må vi ikke blanda sammen. Jeg hever fri vi god i grunn av det som Jesus Kristus gjør det for å Golgata. Jeg hever ikke vi kjensler dere å gjøre. Selv om de øyer til å gjøre dere glede, men gleden eller sorgen som vi kanskje har avvirker ikke frien vi god. Men frier Guds, han mån til hvordan vi do å njøte disse signingene som han givet oss. Lät det allt komma fram för god, säger Paulus i Filipperbrevnen, och i avkallande bön vi tök, så skall frier Guds varvöjda görster och hoxanteckare och i Kristi Jesus. Det är en avlägg av rättfärdsgärningen. Så gärna har vi finnit ätgång till god, kunde vi säga. In och i närvaro hans herre, in i själva halvdjödomen har vi finnit ätgång. Rattforskjørt av trygg heva vid øysene finnes ætgång vi honom til hesa nøye som vi stand i. Og det tredje sier han i øren vers i 5. kapitlet om hin rattforskjørta at han kan råsas her til ikke nekka bredja seg av, men råsas her til merker at seta sånne ære ui, eller gleda seg Rosas her vøvn dård Guds. Til glede til å sette sånne ære og i vøvnene og i vid øye dård Guds og himmelen. Vid øye en livande vøvn og visse evige dård heim og i himmelen. Vi kunne langt og nå glede oss i hese dård og livande vøvn. Og i verleggen vi langt og sett og i himmelen og i Kristi Jesus. Så trygg vi som har sett dere avlitt av Jesus Kristus øyne. Senast så sier Paulus i Rombrevnen 8 at hin rattforskjørt langt og dårdergjørt og i egen Guds. Han sier teg som han framman undan tilskileie kattleie han vi. Teg som han kattleie rattforskjørt han vi og de som han rattforskjørte dørmett, eller dørdargjørte han vi til det søgneste som jeg skal komme til oss om, dørdargjøringene. For gode dørdargjøringen langt og færre fram, så avskiljende det kan være for oss. Til at hun for oss ligger i framtøyen. Jeg skal lykke nevne senter om rattforskjøring av verskene, som nekve hava troblegar vi i Jakobs brev. Tog at Jakob talar om av rattforskjørte av verskene. Paulus og Jakob sier ikke seg sjølven, etla hver en øre, som i halta. Nei, tar supplera hver annan. Tar tåse som søk fra hver sin søyo. Paulus talar om lovverk, og Jakob gåverk. Paulus talar om lovarverk, og Jakob talar om troarverk. Paulus talar om rådena, og Jakob talar om avvoksten, verskene. Ingen trygg, heller ingen versk. Men tryggven her, så kommer verskene, øysene at djeva seg til kjenner, vi gåven avvoksten, fyrla søyden. Så begge
Paulus og Jakob nøyta Abraham som døme. Paulus, han grundar sitt argument av 1. Mosebok 15. Her vil lese at Abraham tro gode og ta tryggvansere ved rokkene honom til rattvis. Jakob hinvegen, han grundar sitt argument av 1. Mosebok 22. Ta i god rønte tryggv Abrahams og be han offra sånn sin Isak. Og dette hendte 25 år 18 år at Abraham var rattviser. 18 år at han var rattviser vid tryggv. Så vi verste søgnen at offra Isak prekva i Abraham og visste at han tro god. Tryggven hei langt framan undan rattviskjørt han for gode, men verste nu rattviskjørt han i for mennesken. Og det er det som Jakob talar om rattviskjøring vi verskon i for mennesken. Så jeg har vi andre versk, så tryggva det okkur ikke. Men har vi versk, så rattviskjøra versk okkar i egen menneskens. Det er vatt av og fyrir bæg god i mennesken, at han er sånn og tro i hjertan. Utan versk har vi ikke at prekva eller rattviskjøra trunna vi. Trygg er avskjønnelig og må djeva seg til kjenner vi verskon og ein eller annan hatt fyrir eller søttene. Fyrir at mennesker skulle tryggva tog som vil sia. Tog Jakob sier, hva beta til om ein sier at han hever trygg til han ikke hever versk? Man tann tryggven som han sier seg hever og ikke hever kunne frelse han, sverige sjølvande nøy. Og det er å sia seg hever trygg, halt at anna er verlige at tryggva. Og tog sier han i vers 22, Jakob, du sørst at tryggven virka i saman vi verskon hans herra, og at vi verskon var tryggven fullkommen. Ja, så dette fører meg naturlig til neste evne, og jeg synes at tøyen vi er færre, og til høylagjeringen, og det er faktisk langere enn rattforskjeringen. Så jeg vet ikke, skulle vi ha en pause nå, eller skal jeg holde fram? Fint? Ja. Ja, helst pause. Så kommer jeg til høylagjeringen.